Faen. Faen. Jeg bare går og snakker. Faen. Der ja, sånn! Snakkes. Ja, ok. Hvor er det vi skal nå? Du skal bare get in the car. Ja, jobbe med saken. Så. Sånn! Hei og velkommen tilbake til en ny og herlig dag. Hvor er vi skal nå akkurat nå? Hva skal vi akkurat? Vi skal her og snakke med Claptrap. Ok. Var det ikke han Jøkulf som var baki her? Nei, det var han vi drept nå da. Det var han Jøkulf som stod her før. Okay. Først så drepte vi broren hans, sånn at han fikk ta byen. Og så, nå drepte vi han. Ok. Jeg skjønner ikke helt. Jeg bryr meg ikke så mye. Det er et spill. Vi drept folk. Jo, jo. Selvfølgelig. Men jeg fikk ikke med meg at det var det som var greia, liksom. Ok. Men, Jeg har vel spilt her litt flere ganger da, altså. No shit. Jeg har vel spilt gjennom Borderlands en, sånn 3-4 ganger, kanskje? Åh, han her, ja, stemmer da. Jeg har ikke noe lyd på han en gang, eller? Jeg har en attitude. Jeg synes egentlig virker veldig realistisk. Another piece of the puzzle! Ei, jeg dinga! Kult! Sweet! Trash coast! Nice! Her er det masse spiderants! Er det? Ja, i høy level. Jeg har lyst til å dinge først, så bare unnskyld meg i 2 sekunder. Crit hit, eller chance to fire 2 shots? Nei, crit hit damage. Jeg ville gått for noe med Bloodwing, ja, men greit nok. Men jeg bruker ikke Bloodwing så jævlig mye heller. Nei, du burde ha sånn... Jo, jeg bruker den sånn relativt ofte faktisk, men... Ikke så ofte. Nei, og jeg er mye mer avhengig av sniperen. Jeg er mye mer avhengig av sniperen min enn jeg er av Bloodwing. Ja, jeg skjønner. Så derfor jeg alltid går for å level opp sniperen først. Greia er jo at... Det går såpass fort å kaste ut Bloodwing. Og så trenger du ikke å tenke noe mer på det. Det som er fint med den. Jo, nei, så er jeg jo enig i det. Men hva har du drippet med egentlig? Selv ting. Ja. Jeg var helt full på skiten. Ja, du var helt full på skiten. Ok. ja, jeg er flink til å snakke. Jeg har jo fortsatt masse plass igjen, altså. Jeg må bare sjekke litt her og litt der. Og bare gå litt i forveien her, faktisk. Ja, hvorfor ikke? Får folk sett litt action og sånt. Vent, jeg hører lyd da. Åh, shit, jeg innså nettopp at området her er dritkult. Ja, der er lydene... fucking Rax. Rack Attack, takk. Rack Attack. Det er et spill jeg ville ha spilt. Sånn, da turer jeg mot Spider Hand. Og Mordecai bare flire litt sånn stilt for seg selv. Kult. Ja, god kar. Må du ta sånn. Hva? Du ikke liker det? Han der står feil vei, faen. Turn your booty towards me, bitch. Nei, altså. Eller jo da. Jeg snakket til Spider Hansen. Ja. Vent, er det ikke en sånn super Spider Hansen som vi skal... Jo, her er den. Ikke det? Ja, det er masse sånn badass spider-hands her, for så vidt. Faen da. Stå i ro! Hei, her er det en klutt. Jeg visste det var en grunn til å gå ut, ikke? Skal vi se... Ja, jeg kommer bort over til det. Sniper 252. Blast scattergun. Den var ganske snasen. Den var faktisk ikke... Jo, det var den. Den var faktisk ikke så dumt som det også, eller? Jeg tok det tilbake. Den var faktisk helt for jævlig. Ja, nei, jeg er så egentlig for meg det. Vil du ha en ganske bra hagle forresten? Kan ta det etterpå. Ja. Skjer det. Ja, men så! Sorry. Boom, bitch! Sånn. Det var veldig lite musikk, det var veldig snilt helt plutselig. Ja, nei, jeg merket det. Det skjer alt jeg spiller. Det er litt teit, men det er så bra. Sånn. Åh, her er det straight up sprengte 7000 biter. Åh, det var så tilfredsstillende å skje. Det tror jeg på. Sånn. Spider-Ant King.
You dead? So ain't big, no so angry, so dead. Word. Ain't no thing but a spider and king. Yeah. Dø din... Jeg kan ikke høre det. Jeg tror jeg må begynne å sjekke blodtrykket mitt hver eneste gang etter at jeg har spilt Borderlands. Egentlig så burde du bare, vet du hva som var litt fattig? Og spilt Borderlands med sånn der monitor, hjertemonitor sånn og sånn. Ja, sånn pulsemonitor. Og litt diverse sånn utstyr. Det var sånn tøft. Det er jo ganske billig for sånn shit også. Hva? Ja, du finner sånn armbånd som måler sånt, sånn hvor svett du er, pulsen din. Hjelp. Temperatur. Diverse sånt. Åh, ja. Åh, yes. Her igjen, vet du. Beste tida. Space vagina! Monster sånn, space vagina! Sånn, vis at det der ikke beskriver hvordan det ser ut å ha space aids på fitta, så vet ikke jeg. Det der er space aids. Men den er så artig, forstått. Eller, den er ikke så artig, men den er ganske artig. Ja, det var det jævlen her, ja. Jeg skal bare skyte ut øynene på, jeg driter meg. Ja, nei, hvis jeg får til å treffe, da. Ja, det. Jeg anbefaler helt ærlig å skyte med noe som går fort, eller noe som er sånn... Ned, ja, fair enough. Fordi det er såpass stor, du treffer uansett. Hagle, jeg anbefaler. Herregud, den dør jo nesten fort. Sånn, skjønn liten granat. Ja. Men jo, greia med han her er at det er en veldig kult designet boss. Det var at det er bare én, da. Og så er det én i Borderlands 2. Er det en sånn her i Borderlands 2 også? Ja, i ene DLC. Ah, ok. Skal ikke si for mye, men det er ene DLC. Ah, ok. Cool. Det er ganske mye DLC, okay, akkurat en sånn. Bare hagle. Jeg har lyst til å være han som dreper han her. Ja, altså. Ja. Yay! Jeg har byttet av våpen akkurat for sent. Jeg tenkte jeg skulle sette fyr på han, vet du. Ja. Ja, ja. Vel, jeg kom da dessverre i forkjøpet. Hvor er jævla Rexen? Ja, jeg liker at den bare sprenger, så ribbenet og sånt ligger overalt. Hva hadde du plukket opp nå? Ammo. Nei, jeg fikk den. Ok, jeg trodde det var et våpen du plukket opp, men det var... Ja. Last Viper. Da, skal man... Nei, man kan ikke gå inn i en sånn, da. Eller jo! Du. Men hvordan var det her, da? And I thought they smell bad on the outside. Blablabla. Nei, la oss bare glitche der. Vent! Jeg glitcher ut. Vent. Vel, jeg vil også glitche ut litt hvis jeg sto inn i noe sånt. Ja. Men... Er det ikke noe den klut i området her? Nei... Spørsmål, sier jeg. Ja. Det bør være det. Her burde det... Ja, der var det, vet du. Det var mulig til å gå inn. Åh, se en lille dragen! Du kan ikke skyte det, sverre. Åh? Nei, en script der, eller en sånn tull, jeg vet ikke. Det er ikke en... Det er ikke et objekt, det er bare en slags cutscene, nesten. Ikke sant? Ok. Men sånn her er det... Men her han her, den er det. Ja, men vi velger å ikke skyte dem. Kjell hvor fredelig dem er. De bare fløy opp. Majestetisk. Åh, her, vet du. Ba-ba-ba-ba! Iboi! Uff, folk kjente å slakte meg for den lyden der jeg laget i sted. Nei, ikke dytt meg! Jeg gjorde ikke mulig, ja. Du ødela bare den der Zelda-lyden. Fysj. Kult, da har vi gjort det da. Er vi ferdige? Ja, jeg tror det. Ok, kult. Det passer for så vidt ganske greit også, tror jeg. Skal vi bare slutte med den her vakre utsikten? Bare slutte bare vakre. Men er det faktisk tid nå, eller? Jeg vet ikke, jeg spør deg. Tre... Vent litt da. 50, 65, 80... Ja, jeg tror... Vi sier det, i hvert fall så blir det en litt kort episode. Ja, vi gjør så, det. Så kjære alle sammen, takk for i dag, ha det bra. Ja, ha det bra. Og så skal jeg sjekke litt på Facebook.